well. It's easier up here because it's very slippery down there. Okay, so I've left it. And penguin chicks, when they're born, they weigh about 100 grams. And these are about 6 or 7 weeks old now. 2 months. Yeah. I'm sorry, I've been on vacation. Time flies. And look at their size, they're already the same size as the parents. And he's also starting to change his feathers. Nej. Pingvinkillingar, när de blir født, så är de bittesmå, och de väger bara 100 gram. Ikke mye som en sjokoladeplate. Tveka inte. En liten sjokoladeplate. Og i løpet av kort tid, disse her er 2 måneder nå, de største, så blir de også Nej, jag går inte till den andra bensinen. Og så har han også begynt å skifte fjærdrakt. Nå får han snart skikkelig voksne pingvinfjær, sånn at han kan begynne å svømme og kose seg i vannet. Nu har jag bestämt mig. Nu har jag bestämt mig. Ja.